Ja. 20-sone. Privat fellesområde. Hei! Ja. Det lov til å dra inn her? Ja, ja, ja. Men det bare grusvegg. Det bare grusvegg? Ja, når du kommer ned her fra enden her, så blir det grusvegg. Ja, ja. Så kommer du inte lenger på dem der i alle fall. Nei, jeg lager en YouTube-kanal. Ok. Kunne du tenkt deg å ha blitt med? Ja, nei. Nei, ingen problem. Ja, det kolonihavet? Nei, det har det vært. I gamle dager var det kolonihavet. Ja. Nå er det stuge, som vi sier. Altså, det er sommerstuge. Ja. Så han har gjort om det her i 2017-18 stykker sånn. Det de gjort om. Så. Ja. I dag er det vanlige hus som alle andre. Ja. Spesielt. Spennende. Ja. Isbil nå. Ja, det kommer allting her. Ja. Selv nordmenn. Ja, ikke sant? Takk det samme. Ja. Sommerstugen. Ah, charmerende. Det er noen som det lenge siden de har brukt sommerstua si. Men det er bra å se allikevel. Kanskje vi... Jeg tror jeg fant noe interessant. Her er rett og slett hasselnøtt tre. Er det noen som har skjedd det før? Kanskje vi må plukke litt av det også? Skal vi plukke litt hasselnøtter? Den er ikke hasselnøtter. Jo. Kastanje? Ok, ja, det er jo nesten da. Skal vi plukke? Ja, det er skjedd. Det finnes som bårpunt også. Ja. Da blir ryggsekken full. Da må vi plukke noen. Kanskje vi finner noen vi kan intervjue her. Nei, jeg må bli med og plukke her da. Skip ahoy!